og synes ikke å være. Jo, det er det. Martin Ottesen skal få ordet, vær så god. Hallo, hallo. Yes, du, jeg tenkte å servere litt krutt på slutten av møtet her, så ordfører, kommunestyret. Jeg ønsker å påpeke at det er trist å se administrasjonen følge opp posisjonens skammelige vedtak om israelsk boykott. Kauf nicht bei Juden. Kjøp ikke av jøder. Det er faktisk motto i Rælingen kommune. Fordi av alle de brutale og autoritære regimene i hele verden, fra Kina til Venezuela, så har det politiske flertallet i Rælingen singlet seg ut den demokratiske staten Israel for sitt eneste boykottvedtak. For øvrig også den eneste jødiske staten i hele verden. Det er en ren skam. Vedtaket deres lyder som følger. Det skal iverksettes tiltak for at varer og tjenester fra israelske okkuperte områder unngås ved innkjøp i kommunal regi i Rælingen. Den setningen hadde gitt mening om det sto varer og tjenester fra okkuperte områder. Men når det kun står israelske okkuperte, så får man en veldig vond smak i munnen. Hvorfor bare Israel? Hvorfor overser man okkupasjon og folkemord i Vest-Sahara, i Kina, i Russland? Hvorfor bare Israel? Jeg tror at det venstresidens hat mot Israel sitter dypt i ryggraden deres. Og jeg tror faktisk det stammer fra karikaturen om den griske kapitalistiske jøden. For det fremstår veldig merkelig at dere kun har dette hardkjøret mot Israel og ikke mot noen andre. Og det er trist å se at antisemitismen lever i beste velgående hos norske sosialister. For det er det dette er, et ensidig fokus på jødene. Hadde deres engasjement for okkuperte områder vært ektefølt, så hadde ikke vedtaket deres begrenset seg til Israel. Takk. Da er det Nora Utbakk fra Rødt. Vær så god. Ja, ordfører, takk. Nå skal jeg prøve å besinne meg, fordi at klokka er 9:50 på kvelden. Men en ting vil jeg bare ha jævla klart, beklager ordbruken. Ja, det tåler jeg. Jeg vil gjerne ha meg frabedt på vegne av både meg selv og Rødt og hele venstresiden, og bli beskyldt for antisemitisme i et kommunestyremøte. Det er en retorikk og en taktikk som ikke hører hjemme noe sted for å følge opp den språkbruken, da. Og så kan jeg også nevne at selvfølgelig er vi opptatt, i hvert fall i Rødt, og jeg vil tro ganske mange andre partier, av okkupasjon i hele resten av verden nå. Et sted starter man den gangen her, er det Israel. Det har sammenheng med at israelske myndigheter, som vi ikke sidestiller med jøder, det er to forskjellige ting, utfører menneskerettighetsbrudd over en lav sko mot den palestinske befolkningen i landet sitt. Jeg stiller åpenbart med glede forslag om å boykotte varer og tjenester fra alle okkuperte områder, og da forventer jeg faktisk FRP's støtte på det når det nå går så himla hardt ut. Takk for meg. Takk. Det gikk innlegget til Ottesen gikk opp, og jeg skulle nok sagt at jeg fikk ikke med meg så tydelig kobling til antisemittisme. Og jeg må si, det er ikke en... Ja, vi får passe oss for hvilke ord og påstander og merkelapper vi setter på hverandre. Vi skal ha en... Det skal være greit å diskutere og diskutere fritt, men det... ja, jeg tror jeg lar det være med det. Så skal Morten Skjølle på ordet ta på da. Vær så god. Ja, dere to foran meg har allerede vært inne på samme tema, men jeg må si at jeg reagerer usannsynlig sterkt på den ordbruken som representanten Ottesen her klarer å bruke. Dette er hinsides all fornuft. Du må skilles mellom antisemitisme og det å ikke være enig i alt som da staten Israel foretar seg. Han snakker glatt om venstresiden, antijødisk og antisemitisk holdning, men jeg vil anbefale Ottesen han har selv anbefalt oss å reise på studietur til Sovjet for å se hvordan de bygger hus der. Jeg vil anbefale Ottesen å reise på biblioteket og søke i bøker om Trygve Bratteli, Åse Livenes, Håkon Ni, Einar Gerhardsen, Jens Christian Hauge, framtredende sosialdemokrater som har tatt banken i hjertet for staten Israel, men som ikke har vært helt enige med hva staten Israel den hver tid har gjort. Det er der saken kjernen ligger. Og det kan også gå til lederartikler i den kristelige avisen Vårt Land. Du kan gå på uttalelse fra bispemøtet, norske biskoper, og se hva de sier om israelsk okkupasjon av palestinske områder. Så
så kanskje du får et litt mer, eller kanskje Ottesen da får et litt mer nyansert syn på saken. Igjen, det ikke noe grunn til å ta denne diskusjonen en gang til, men når vi får så satt i ordet, og så mistenkeliggjørende motiver for de vedtaket vi har fattet, så blir jeg veldig provosert. Og jeg vil også si til slutt at jeg kan også være enig med Ottesen at det er også mange andre okkuperte områder som jeg godt kan tenke på å okkupere varer til tjeneste fra. Men i denne saken, den dreier seg om Israel, den dreier seg om et sak som vi har hatt en lovlighetskontroll på, eller et lovlighetsvurdering på, og det dreier seg om en sak som egentlig var ferdig debattert, men som du nå, som du sier, skal ha et krutt på slutten av møtet, og det er provoserende at du da kommer, eller at representanten Ottesen, unnskyld at jeg bruker du-formen, det er provoserende at han da kommer med slike uhørte påstander på et møte som dette. Takk. Ordfører, jeg vil forsvare Ottesens innlegg. Jeg synes det er helt riktig av han å påpeke det han gjør i forhold til det som er sakens natur her. At han bruker spisset ordbruk, det kan man mene litt forskjellig om. Men jeg mener han har rett i sak, og så vil jeg gjerne ønske at motdebattanter også bruker parlamentarisk ordbruk i dette fora, i denne sal. Og når det da gjelder vedtaket som sådan, så er det jo palestinske bønder dette går utover. Men ellers så er jeg med på å ta saken til orientering, selv om jeg er rykende uenig med det vedtaket som ble fattet, som er det bakenforliggende for dette. Takk. Kommentaren om at alle bør bruke en parlamentarisk ordbruk er helt enig, og det ble påpekt om for utspart. Det også, som jeg har påpekt. Da tenker jeg vi går til håndtering av saken. Det er ingen som har levert alternative forslag i saken, og det er vel heller ingen som har foreslått eller